I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan du kan plassere inn et bilde i InDesign. Og Da er det en veldig spesifikk måte å gjøre det på, og den skal jeg nå ta og vise deg. Det aller første du må gjøre, er å gå bort i verktøykassen og klikke på dette verktøyet. her. Det er den firkanten med en X inni. Dette verktøyet heter Rectangular Frame Tool. Tastatursnarvei er F på tastaturet. Og Da kan du tenke på F for Frame. Og Da er det sånn at du klikker på dette verktøyet. Og så kan du lage en firkant der du kan plassere inn grafiske elementer som bilder. Og da, hvis jeg klikker og holder inne, så lager jeg da denne firkanten. Og inni denne firkanten, der har jeg lyst til å plassere inn et bilde. Og den funksjonen vi nå skal bruke, den heter place. Og da fungerer det sånn at nå er denne firkanten her aktivert. Så hvis jeg hadde brukt place, så hadde bildet blitt plassert inni denne firkanten. Men... Hvis jeg nå hadde trykket 'Escape' på tastaturet mitt følg med hva som skjer. Å, da skjedde det ingenting. Ok, La meg da trykke på denne her. Sånn. Og så klikke her. Nå er ingenting aktivert i mitt dokument. Hvis jeg nå hadde gått til 'Place', så hadde bildet blitt lastet inn til markøren. Og så kunne jeg plassert inn dette bildet. Da hadde det ikke automatisk blitt plassert inn i denne firkanten. Og det er det vi skal gjøre. Begge metodene fungerer helt utmerket, men la meg bare illustrere hvordan det fungerer hvis ingenting er aktivert i ditt dokument, og du bruker funksjonen som heter Place. Og Place den finner du oppe under File, ned her til Place. Og her ser du tastatursnarveien. Det er Kontroll-D eller Command-D, og det er en veldig viktig tastatursnarvei. Så skriv den gjerne ned, for den er som sagt veldig viktig. Ok, og så har du tre punktum som indikerer at en dialogboks vil komme fram når du klikker på denne. Og den ser sånn så ut. Hver gang du jobber med et nytt indesignprosjekt, lag en mappe. Og Inni denne mappen der plasserer du alle dokumenter, alle bilder, alle grafiske elementer du skal bruke i ditt indesigndokument. Det er veldig lurt. Så Jeg har allerede laget en mappe. Det heter Indesignprosjekt. Det ligger på skrivebordet. Og det består da av for øyeblikket fem bilder. Og da er det sånn at Nå skal jeg legge inn dette bildet her. Så jeg klikker på det. Og Så trykker jeg Open, og da skjer dette. Bildet blir lastet inn i markøren. Og Da er det tre forskjellige måter å plassere dette bildet på. Den første og enkleste det er å flytte markøren din til denne firkanten som vi allerede har laget. Og Følg nøye med på markøren nå. For det markøren ser sånn som dette ut, men når jeg beveger meg innenfor her, så forandrer markøren seg. Utenfor. Innenfor. Du ser det lille, grå bildet? Rundt det lille, grå bildet for siden av markøren, der er det da to parenteser. Du ser det så vidt. Det indikerer at hvis jeg nå hadde klikket, så hadde dette bildet her blitt plassert inni denne firkanten. La meg gjøre det. Da klikker jeg, og da skjer dette. Bildet blir plassert inni denne firkanten. Men da kan du kanskje spørre deg sjøl at Dette bildet, det var jo ikke sånn det så ut. Bildet ser jo egentlig ut sånn som dette. Og da er det det at bilder er mye større enn denne firkanten. Og mer om dette om to sekunder. La meg nå angre det jeg har gjort. Jeg trykker Kontroll-sett, og da hopper bildet inn til markøren igjen. Og Da skal jeg vise deg måte nummer to å plassere dette bildet Jeg kan klikke og holde inne et eller annet sted i mitt dokument der jeg ikke har en sånn firkant. Så jeg klikker og holder inne, og så drager jeg ut. Og da lager jeg en firkant der bildet blir plassert. Sånn som det. Og så kunne jeg da plassert denne firkanten der jeg ville ha den. Sånn som dette. Og den tredje måten La meg gå tilbake i tid. Kontroll-Z. Kontroll-Z, eller command z hvis du er på Mac. Den siste måten er at du bare klikker et eller annet sted der du ikke har en sånn firkant, én gang. Og da limer du inn hele bildet i 100 størrelse. Sånn som dette. Og dette bildet er jo ganske stort. Så kunne jeg da plassert det der jeg ville hatt det. Ok, La meg gå tilbake i tid. Kontroll-z, kontroll-z. Og da skal vi plassere det inn i dette området her. Så jeg klikker, og da er denne blitt plassert. Og da skal jeg ta og vise deg en ting. Fordi når du har dette verktøyet her aktivert, så får du muligheten til å påvirke denne firkanten. Ok, Dette verktøyet, det heter da Selection Tool, Så hvis jeg hadde klikket inni her, holdt inne og dragd, så hadde jeg flyttet på dette, denne firkanten, og bildet som er plassert inni firkanten. Jeg kunne også dragd i disse her, ankerpunktene som er rundt bildet. Og da tilpasser jeg firkanten. Ikke bildet, men firkanten. Ok, La meg angre dette. Kontroll-sett eller command-sett et par ganger? Ok. Så det var dette verktøyet. Da påvirker jeg stort sett bare firkanten. Men hva om du har lyst til å påvirke bildet? Da velger du dette verktøyet, som heter Direct Selection Tool. Tast A. Og da, hvis jeg klikker inn her, så ser du at markøren er forandret. Da får vi denne hornen. Og det betyr at vi nå kan dette bildet. Og da er det bildet vi flytter på, ikke firkanten. Og så kunne jeg også dratt i disse her. Og så plassert bildet. Men følg med. Hvis jeg gjør sånn som dette, her så strekker jeg faktisk bildet. Og det ser ikke så bra ut. Sånn så det. La meg gå et par ganger tilbake i tid. Kontroll-sett eller command-sett. Da er vi tilbake til start. Hvis du drager i disse kantene her, og du holder inn i skift på tastaturet mens du drager, da låses proposisjonen. Så det kan være lurt å gjøre hvis du skal forandre størrelsen på bildet. Holde i skift. Sånn. Der, og så drar den bortover. Noe sånt som dette. Og Da har dette bildet her blitt plassert inni firkanten, og vi har også brukt dette verktøyet her for å flytte på bildet. Men det skal jeg vise deg nå, Det er en hurtig funksjon som gjør at du hurtig kan plassere dette bildet her inn i en firkant. Så da skal jeg igjen gå tilbake i tid, kontroll-sett, mange ganger Helt til vi var Vi begynte vel her. Ok. Så da skal jeg klikke på dette verktøyet, og så klikke på firkanten. Altså verktøyet Selection Tool. Så klikker jeg på firkanten. Da er den aktivert. Og da Hvis vi går opp i verktøykassen, hele veien over på høyresiden, så har vi disse to knappene. her. Fill frame proportionally og fit content proportionally. De to skal vi nå klikke på og følge med hva som skjer. Film frame proportionally Da fyller bildet rammen proporsjonalt. Sånn som dette. Og så har du den andre funksjonen, som heter 'fit content proportionally'. Og da skjer dette. Så disse funksjonene er veldig greie når du skal plassere da bilder inn i en ramme. Så det jeg ville gjort, normalt sett, hvis jeg hadde plassert inn et sånt bilde Da hadde jeg trykket på det med dette verktøyet her, aktivert Og så gått opp her, trykket på denne. Og så hadde jeg gått til dette verktøyet, og så dragd denne bortover. Og mens jeg drar bortover, så holder jeg inn i skift. Følg med hva som skjer da. Da følger han linjene i bildet. Og så kunne jeg f.eks. gjort sånn. Skal vi se Noe Kanskje noe sånt som dette ser greit ut. Eller Noe sånt som dette. Kult. Ok. Så da er jeg fornøyd. La meg trykke W på tastaturet, og se på denne siden. Ok. Det ser veldig bra ut. Vi kunne òg erstattet dette bildet som var her inni, hvis vi hadde lyst til det. Og da kunne jeg valgt Selection Tool, klikket én gang på dette bildet, så trykket Kontroll-D eller Kommand-D, og så valgte et annet bilde, f.eks. dette. Og igjen, bildet er plassert. Vi trykker Fill frame proportionally, og da har dette bildet blitt plassert. W på tastaturet, og der har vi et annet bilde. Men jeg lurer på om jeg skal ta og beholde Nei. Jeg beholder dette bildet. Det var ganske kult. Ok, Og det blir slutten på denne videoen her. Da kan vi fortsette i neste video.